Det du ser bak meg her nå, det er Briskeby videregående skole. Det er en skole for elever med nedsatt hørsel. Jeg heter Maren, og jeg jobber i elevtjenesten som miljøarbeider. Du lurer kanskje på hva vi driver med? Bli med meg, skal jeg vise deg. God morgen. En typisk arbeidsdag for meg starter med litt vekking av elever som er litt treige på morgenen. Så det skal jeg inn her og gjøre nå. Så ses vi til frokost etterpå. Her er det gjort klart til påskefrokost. Hei Grete! Så fint du har gjort det her da! Nå som frokosten er inntatt, så kan jeg jo fortelle om matordningen vi har her. Det er frokost og lunsj hver dag, og middag tre ganger i uka. Pluss en dag til med hybelkokkekurs, der elevene lager mat til hverandre. Det og mye mer skal vi se på litt senere. Men nå tenkte jeg at vi skulle gå innom lederen for elevtjenesten, nemlig Mailene. Hallo? Hei. Hei, Mailene. Ja, jeg heter Mailene og er leder for elevtjenesten. Og vi gleder oss til å vise dere mer av hva vi gjør for noe. Hver mandag, onsdag og torsdag er det middag servert i kantina. I dag er det hamburger på menyen. Hver tirsdag så har Marianne hybelkokkekurs. Her. I dag lager dere hjemmelaga kjøttkaker med hjemmelagd saus og ertestuing og surkål og rødkål. Ja, det er bra. Nå er det rett og slett så varmt at jeg setter i gang en vannkrig. Nå er det veldig godt vann. Nei, ikke bare! Vi som jobber i elevtjenesten, vi har det veldig gøy på jobb. Når vi feirer Halloween, så pleier de rareste ting å skje. Vi kler oss ikke ut hver dag. Vi gjør ganske mye annet også. Se på det her. Gå! Er det gøy? Det er kjempegøy! Ikke alt er bare gøy hele tiden. Vi vasker en del også. Men selv vask kan bli morsomt. Bare se opp på avdeling B. På mandager og fredager så reiser vi til matbutikken for å handle. Så bli med meg, så kjører vi oss en tur. Som dere ser så er hverdagen veldig varierende. Men det viktigste for oss er å skape trygghet og trivsel. Og jeg har tatt meg en runde og spurt elevene om de kan beskrive elevtjenesten med ett eller få ord. Og dette er hva de svarte. Inkluderende. Elevtjenesten er som en familie. Stiller alltid opp. Støttende. Glade. Godt selskap. Trofaste. Alltid tilgjengelige. Omsorgsfulle. Vi avslutter nå med noen bilder av året som er gått,
og håper at du har fått et lite innblikk i hva elevtjenesten har å tilby. Vi ses! Det var solnedgang, det var latter, det var sang. Det var sommerfri, det var sjø og magi. Det var deg og det var meg. Det var minner som aldri vil dø. Det var evighet og en sol som farga himmelen rød. Det var øl, berusende ord. Det var sommer, det var sol. Det var hjerter i brann, blikkstille vann. Alt på denne jord. Og det var kjærlighet.